Kom da! Du synes kanskje dette er moro, men jeg vil gjerne komme meg inn. Peter. Ja, du har helt rett. Jeg bør bli ferdig med noen av brevene til barna. Selv om jeg har fortalt kusine Stefanie om Vesle-Lusikar og første gang hun traff fru Tinkelvinkel, synes jeg likevel det er riktig at hun skal få vite hvordan det gikk. Så, derfor sender jeg kusine Stefanie siste nytt om Jeremias fisker. Jeg tror nok Vesle-Lusi har mange gode minner om vår felles venn, den kjære fru Tinkelvinkel. Det var faktisk hun som først fortalte meg hva den uheldige frosken Jeremias fiske var kommet ut for. Det var en gang en liten pike som het Lucy. Hun bodde på en gård som het Lilleby. Hun var en søt og snill liten pike, men hun mistet bestandig lommetørklene sine. Hvor er den? Ikke denne lommen. Der borte vekk. Jeg har mistet lommetørklet mitt. Det blir 3 lommetørkler og 1 forkle. Nei! Har du sett den tigerpusen? Sallyhøne Pøne, har du sett noe til 3 lommetørkler? Det var ikke mye hjelp å få der. Eller hva, tiggerpusen? Ikke der. Strupe, har du sett lommetørklene mine? Hvor kan de være hen? Jeg var ute og gikk her sammen med Miss Potter forleden. Kanskje hvis jeg tar den samme veien? De må da være her et sted. Unnskyld meg. Du store min. Du har vel ikke sett noen lommetørkler? Eller kanskje et forkle? Jeg beklager, unge dame. Nei. Takk likevel. Da får jeg bare lete videre, da. Lei for at jeg ikke kan hjelpe deg. Nå blir nok ikke mamma å bli. Vel, lykke til, unge dame. Adjø. Hva skulle du gjøre med lommetørkler? Filler nå. Hva er det for noe? Jeg synes så tydelig jeg kan se noe hvitt der borte. Kanskje det er lommetørklene mine? Thank you.
Neimen, hvem kan ha satt fra seg den lille bøtta der? Den er jo ikke større enn et eggeglass. Se på de bittesmå fotsporene. Det må ha vært en veldig liten en som har gått her. Lurer på hvem som kan bo her. Unnskyld meg. Hvem er det? Jeg heter Lucy. Det var ikke meningen å skremme deg. Men hvem er du? Og har du sett lommetørkleet mitt? Ja. Vær så god, kom inn. Jeg heter fru Tinkelvinkel, og jeg har et utmerket vaskeri. Bare finn deg til rette, kjære. Jeg vet det er nok så varmt her inne. Mange takk, fru Tinkelvinkel. Hva er det for noe? Det der er ikke mitt lommetørkle. Nei da, frøken. Dette er en liten høyere vest som tilhører rødstrupen. Nei, det der er ikke mitt forkle. Nei da, frøken. Dette er en damaskduk som tilhører Jenny Gjæresmett. Se, den har flekker et ripsvin, så den er veldig vanskelig å få vekk. Her er et av lommetørklene mine. Og se, her er forklet mitt. Tenker seg til at jeg har vært her hele tiden. Jeg visste jo at jeg hadde dem et sted. Nå skal jeg bare ta jern og glatte litt på pynten, så skal de bli så fine som. Men hvor satt jeg nå det andre jernet, tror jeg? Hvem i all verden er denne her sin, da? Den tilhører Sir Isaac Newton. Men din mor vil nok ikke like at jeg drøfter en herres undertøy med deg, tenker jeg. Se her. Å, så nydelig. En av mine spesialiteter. Skal vi se. Bare vent litt nå, så. Hva er det for noe, da? Det ser ut som fingre i stedet for føtter. Eller er det handsker? Nei, dette er et par strømper som tilhører saljøene pøene. Strømper? Se som hun har slitt hele når hun har skrapt på tunet. Ja. Snart må hun nok gå barføtt, tenker jeg. Der er et lommetørkle til. Men det der er ikke mitt, det er rødt. Ja, dette lommetørklet tilhører fru Kanin. Og det luktet så kraftig løk av det at jeg måtte vaske det for seg. Hva er det for noe mykt og fint du har der? Det er en av ulljakkene til de små lammene fra dalen. Kan de ta av seg jakkene? Ja, visst kan de det. Ser du, den er merket på skulderen. Dette merket er på Grindgarn, og de tre der kommer fra Lilleby. Hva gjør du nå? Jeg må alltid stive disse små skjortebrystene. De tilhører Tom Toppmeis, og han er så nøye på det. Så lurt! Sånn, da er jeg ferdig med å stryke. Og så må alt det våte henges opp til tørk. Jeg vil være svært takknemlig hvis du kan hjelpe meg å rekke noe opp til meg. Selvfølgelig. Takk skal du ha. Neimen, hva er det som er helt med denne, da? Ja, det er også en historie. Jeg har hørt at Veslepetter Kanin med nød og neppe klarte å komme seg ut av gartner Gregersens hage. Gartner Gregersen! Hjelp! Stopp, tyv! Kom hit, din vesle tjuvrand! Ja, Petter var heldig som kom seg helt sint ut. Men jakken hans ble en, og med det regn og alt. Vel, jeg gjør mitt beste. Se, knappen er også borte. Så satte fru Tinkelvinkel og Lucy seg og drakk te. Og det er det aller siste. Gjennom hetten til fru Tinkelvinkel stakk det ut hårnåler alle steder, så Lucy ville ikke sitte for nær. Jeg må si jeg ikke hadde ventet å få besøk i dag. Så, jeg legger alltid fra meg nøkkelen her under døren. Skal vi dra, da?
Vi må jo gå og levere vasken. Hvor skal vi gå først? Jo, vesle frøken, nede i skogen her står den store furua, så vi går til fru kanin først. For å åpne knappe som passer, da. Det er ikke første gang slikt hender. Og ned bakken trasket Lucy og fru Tinkelvinkel med det rene tøyet. Hallo, fru Tinkelvinkel. De første små dyrene de traff på var Peter Kanin og Fetter Benjamin. Hei, hei. Du får hilse din mor og si at jeg har gjort mitt beste med jakken, mens som du kanskje ser... Hva skal jeg si, fru Tinkelvinkel? Og alle de små dyrene og fuglene fikk sitt av fru Tinkelvinkel. Så da de kom ned bakken hadde de ikke mer å bære enn et lite knytte. Og det tilhørte Jeremias fisker. Hva blir det neste de finner på, tro? Herr Jeremias fisker er en svært elegant og fornem frosk som bor nede ved sjøen. Jeg tror jeg så ham stå og fiske da jeg lettet lommetørkleet. Oi, du var forsiktig, fru Tinkelvinkel. Ja, jeg er visst ikke så ung lenger. Vann og søle overalt. At han orker å ha det slik. Men likevel, en mann må jo få bo slik han vil. Joho! Herr Jeremias! Mine damer, ohoi! Ja, her kommer jeg for å levere vasken og hente på verandaen som alltid før, herr Jeremias. Ja. Jeg mener, nei, kjære frue. God dag, frøken. God dag igjen. Jeg har noe tøy som er nok så skitt. Her i kurven, så det ikke skal skitne til kjolen. I den kurven? Har du sett på maken? Men kjære dem da, herr Jeremias. Et lite uheld. Det vil si, ikke så rent lite, heller nærmest en ulykke. Nesten skjebnesvanger på nære nippet og alt det, ser de. Velsigne dem, herr Jeremias. Men hva har de gjort med fingrene deres? Det med fingrene er noe det minste å snakke om. Herr Jeremias! Langt verre ting hente enn oppskrapte fingre, det skal jeg love dem. Ja, det hadde vel gått helt galt, hadde det ikke vært for at jeg hadde regnfrakk på meg. Det er nesten ikke til å fortelle, skal jeg si dem. Ja, jeg blir nesten dårlig bare jeg begynner å tenke på det igjen. Og dagen som begynte så utmerket. Men la meg like godt ta det fra begynnelsen. Godt med litt regn. Det blir nok bra bit i dag, skulle jeg tro. Det er bare å grave opp noen mark, så er middagen så godt som på bordet. Hvis jeg får mer enn 5 fisker, så inviterer jeg mine venner rådmann Pettersen og Sir Isaac Newton. Men rådmannen spiser jo bare salat. Skal vi se da. Regnfrakken. Ja, og kalosjer. Men hvor la jeg nå? Her har vi den. Nistepakken. Jeg vet om et sted med mye mort. Jeremias satte seg godt til rette og ordnet med fiskesakene sine. Han hadde en liten rød dupp. Stangen var et stivt gresstrå. Snøret var et fint, langt, hvitt hestehår. Og ytterst på snøret hadde han bundet en liten mark.
Regnet dryppet ned langs ryggen på ham. Og i nesten en time satt han og stirret på duppen. Dette blir kjedelig. Jeg er redd jeg kan bli nødt til å forandre på middagsmenyen. Jeg tar meg et smørbrød og venter på at skuen skal gi seg. Hvis jeg bare kunne huske nøyaktig hva det er jeg har i spiskammeret. Ikke var en rotte. Er det ikke mulig å få fred noe sted lenger nå, da? Det er visst best å komme seg vekk herfra. Det er noe der. Unnskyld meg. Du store min! Har du sett noen lommetørkler? Eller kanskje et forkle? Nei, beklager, unge dame. Nei, nei. Takk likevel. Jeg er lei for at jeg ikke kan hjelpe deg. Nå blir nok ikke mamma bli. Adjø. Hva blir det neste, tro? Ja, ja. Hva skulle nå jeg med lommetørkler? Eller med forkle? En mort! En mort! Jeg har fått fisk! Hurra! Au! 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 Du stod! Å nei! Hva har du på mitt snøre å gjøre, din? Au! Ha deg ut i vann igjen, din nålefisk! Au! Nå ser du, kommer deg vekk herfra! Au! Frekke små lumler! Hva skal jeg gjøre, mine to gode venner? Jeg kan da ikke bare by dem på smørbrød. De venter seg jo en bedre middag. Bare jeg kunne huske hva jeg har i spiskammeret. Gresshopper, det er tingen. Og jeg tror nok jeg kan finne litt salat til rådmann Pettersen. Dagslys før. Aldri har luften duftet så godt. Så godt at det ikke var en gjedde. Yndlingsstangen min, kurven og mitt eneste par kalosjer. Vekk. Alt er vekk. Men det gjør ikke så mye, for jeg tør nok aldri å dra ut på fisketur mer. Og bare se på regnfrakken min. Helt i filler. Du store! Ja, det var et mareritt. Aldeles grufullt var det. Ohoi! Frøken Lucy, det kom gjester på besøk. Vi får se å komme oss av sted. Jeg skal gjøre mitt beste, men jeg kan ikke love at det blir som nytt. Mange takk. Det er snilt av deg.
Jeg vet at jeg kan stole på deg, fru. God kveld, sir Isaac. God kveld, rådmann. God kveld. God kveld, fru. Gleder meg. Samme her. God kveld, rådmann. God kveld, sir Isaac. God kveld, Jeremias. Men se der, som tenksomt. Skjønt jeg har husket på at du bare spiser salat. Ja, farvel da, herr Jeremias fisker. Kom, så går vi, frøken Lucy. Din mor leter nok etter deg. Hun har sikkert kveldsmaten klar av. Men hvordan? Det er en lang historie. La oss ta den til desserten, hva? Kanskje det ville smake med et ørlite glass vin til stekte gresshopper med billesaus? Ja, ja, kjære frøken Lucy, så er vi her da. Hvor du tar din vei og jeg tar min. Og vær så snill og hilse Miss Potter fra meg. Ja, hvis du skulle se henne før meg. Og vi to treffes nok sikkert en annen gang. Ja, adjø da. Adjø. Men hvor er hetten din? Og sjalet? Og hvor er kappen? Vet du hva? Hadde jeg ikke visst bedre, så ville jeg trodd at du ikke var noe annet enn et piggsvin. Men hvordan kunne hun da ha funnet tre rene lommetørkler og et forkle som det var festet en sikkerhetsnål av sølv på?